The Russian president confirms that Russia has left all oil and gas installations in Norway in accordance with the peace treaty signed with the European Union. Jesper Berg appears confident he has the majority of parliament behind his effort to become prime minister until the next general elections are held. Since the assassination of former prime minister Anita Rygh, the country has been without a functioning government. Ikke la han styre Norge på nytt. Hvorfor ikke det? Jeg er oppriktig redd for at han kommer til å gjøre den samme feilen igjen. Men er ikke forskjellen nå at vi har en fredsavtale der EU forsvarer norsk suverenitet? Jo, forutsett at Norge leverer olje og gass til EU. Noe som står i direkte motsetning til Jesper Berg sin politikk. Problemene våre, de startet i det Berg stengte ned oljeproduksjonen. Som du sikkert har forstått, ønsker stortingsflertallet at du skal danne ny regjering. Ja. Men det er bare noen spørsmål vi må avklare først. Jesper. Rudi. Hi. Wow. Hey. Jesper and I, we go way back. As a young man, we were both engaged in preserving nature, weren't we? And now you're just engaged in preserving the union. I invited Mr. Teichmann here today because the union is concerned that you might want to renegotiate the terms of the peace treaty. That treaty was signed when the country was without a legitimate government. Well, whatever the circumstances, the conditions of Russia's withdrawal were that Norway would maintain our oil and gas supplies and that the process of restarting production would be set in motion immediately. Jesper, I hope you're okay with that. Of course. Great. Then I look forward to see you back in office. Jeg har et ønske til, Jesper. Og det at du tar visepresidenten som din statssekretær. Hun kan alt om fredsavtalen. Grete Sundby. Du var landets yngste politimester i sin tid, var du ikke det? Ja, stemmer det. Flott, da. En som virkelig kan passe på meg. Once you were a sea folk and you sailed upon the sea. Crossed a roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherlode of black and cold. А почему я не могу остаться послом в Норвегии? Госпожа Сидорова, это решение президента. Но мои связи сейчас могли бы быть полезны как никогда. Я самый популярный русский человек в этой стране. Для норвежцев вы стали лицом оккупации. Может быть, это имеет отношение к моей личной жизни? Нет, это не то. Я была бы вам благодарна, если бы вы мне сказали правду. Мы просто хотели, чтобы вы поехали домой.
мелодию ведешь. Кисть держи. На-на-на-на. У нее огромный потенциал. Я думаю, еще год-два, и она будет одной из моих самых лучших учениц. Сыграй что-нибудь. Что случилось? Все идет не совсем по плану. Мы там будем жить гораздо лучше, чем здесь. Да, только ребенка мы хотели растить здесь, а не в Москве. Или ты хочешь, чтобы он всю жизнь правду скрывал? Какая ж ты наивная. А ты слова не сдержала, Ир, ты наврала. На что ты собираешься жить? На что ты собираешься растить ребенка? У меня здесь нет ничего. А пост мне предлагают в ЮНЕСКО. Да это ты наивная. Если ты думаешь, что они когда-нибудь примут твои отношения с женщиной. Ja, det fine endringer, men jeg kan ikke stå og si dette her. Hva som problemet da? Hele tallene. Uansett så kommer det over som om jeg lovpriser olje- og gassutvinning. Ok, så stryk alt som har med gass å gjøre, da, olje å gjøre, og fokuser kun på at vi er fri fra russerne. Hva heter han konsernsjefen? Harald Aasbakk. Kan vi be han komme hit? Ja, men det er for sent å avbryte markeringen nå. Vet dere hva statsministeren sa til meg? At han ikke trodde det var mulig å starte gassproduksjonen bare 2 uker etter at russerne dro. Men det klarte vi, ikke sant? Takket være dere, som på rekordtid har satt dere inn i hvordan anlegget nå fungerer. Og derfor så kan vi nå vekke dragen fra sin korte søvn. Kontrollrom, da starter vi over. Kapasiteten til dette ene gasskraftverket kan varme opp 3,3 millioner tyske husholdninger i året. Og vi kommer til å bli Europas viktigste energileverandør i all overskuelig fremtid. Og vi skal vise at vi kan yte minst like mye som under russernes ledelse. er bekreftet omkommet, og flere er kritisk skadd etter en kraftig eksplosjon ved gassanlegget Snøhvit på Melkøya rett etter klokken 12 i dag. Eksplosjonen inntraff kort tid etter at gassproduksjonen ble gjenoppstartet.
Driften hadde da vært midlertidig stanset i 12 dager, siden russiske arbeidere overlot kontrollen av anlegget til norske myndigheter. Mange av ofrene norske arbeidere og journalister som var samlet for å markere gjenåpningen av anlegget. Konsernsjef Harald Aasbakk blant de omkomne. Aasbakk holdt åpningstalen akkurat da eksplosjonen inntraff. Også statsministeren var til stede under seremonien. Og reporter Atle Isakstuen, du befinner deg nå utenfor Hammerfest sykehus, bare få kilometer fra der ulykken fant sted. Vet du noe om årsaken til eksplosjonen? Ja, denne eksplosjonen skyldes trolig en lekkasje i et propananlegg. Og statsminister Jesper Berg, du var selv til stede på åpningen. Kan du si noe mer om årsaken til denne lekkasjen? Nei, jeg står bare og tenker på alle som ikke kom seg unna. Alle som dukker opp her nå med forferdelige skader, og deres pårørende. Etterforskningen får vise om noen aktivt har sabotert anlegget. Tenker du da på noe spesielt? Det vi vet at programvaren oppførte seg ikke som forventet, og dette programvare som installert av russiske myndigheter før de forlot landet. Og vi vil nok måtte stenge ned all produksjon på norsk sokkel inntil vi har byttet ut all russisk programvare. How do you respond to Jesper Berg's accusations of Russia being behind the explosion? These are accusations he has failed to back up with the facts. There is no truth to them. But what about Quite frankly, I hope and expect that European Union will show more respect for evidence than Mr. Berg. If not, the entire peace treaty will be jeopardized. Мисс Сидорова, машина ожидает вас. No comment. What does this mean for Russia's relationship with the European Union? Do you think it's Russia is not a terrorist state, and I refuse to answer more questions that insinuate that. Чего через черный ход-то? Люба, сейчас не про тебя. The Russian government extend our deepest condolences to the families of the victims. This tragic accident occurred after Norwegian authorities restarted gas production. Люба, пожалуйста, не сейчас. Ну, посмотри, везде фотографы. Чего, в Москве нам от всех придется прятаться. Just released a statement strongly denying that Russia had anything to do with the explosion. Пожалуйста, закройте окно. Hey, the explosion was not an accident. I believe the Russian government is responsible. Поехали! Ты даже не представляешь, что ты наделала. Ты даже себе не представляешь, что ты наделала. Ты же сказала, что я не вернусь. Это была ошибка, пожалуйста. Пожалуйста, я прошу вас. Это была ошибка. Ирина, вы должны отстраниться. Мы будем о ней заботиться. Когда сможете, пожалуйста, остановите машину. И, пожалуйста, выключите телефон на пару часов. Собирайся. Я не могла уснуть ночью. Я просто лежала и проверяла телефон. Вдруг он не ответил. И на этой вечеринке он как бы, меня избегал. Я думаю, ты знаешь. Он мне так понравился. Ага. Алло, ты чё? Твою ж мать! Can I get my phone back? I really need that. Please. Can somebody help me? Hey, stop! Skitne russere. De burde hatt vett nok til å reise. Kan dra til helvete.
Nei, jeg spør om dere i Justisdepartementet har tilgang til et register over alle russere i Norge med navn, adresser og kontaktinfo. Og det får vi fra UDI, eller Rolf? Unnskyld, hva hensikten med sånt register? Hensikten jo å få oversikt. Blant annet for å kunne informere om rettigheter. Ja, hvis vi kaller det for registrering, så det jo i strid med fredsavtalen. Det som vel i strid med fredsavtalen som Stortinget har inngått med EU, det å sende dem ut. Det vi snakker om her, det å beskytte dem. Hva tror du statsministeren tenker om sin nye statssekretær? Sundby? Ja. Ja, hun virker sympatisk, hun. Ja, ikke like heit som Anita Ryggen. Hallo? Hello, Mrs. Dupik. This is Irina Sidorova. Hi. I need your advice as a lawyer. My girlfriend and me were asked to present ourselves at the police station regarding her statement to the press about the explosion. I see. So, I was going to ask you if you think I should bring a lawyer. Irina, if I continue in this conversation, then I could be charged with misconduct. I understand, but there is no one I can trust but you. Okay, but if you're worried, then you should bring with you an immigration attorney. I see. Good luck. Thank you. Что? Нас арестуют. Заставят давать показания против России и выкинут из страны. Послушай, прости меня, пожалуйста, отцы за меня. Давай я скажу, что я наврала. Лучше я возьму ответственность на себя, а ты поедешь к Сорокиным в Германию. Подожди, но если тебя вернут в Москву, что мы будем делать? Хочешь воды? Да? Мне нужна помощь. Take her to Gardermoen. Все будет хорошо. Hvor skal vi? Voivode Palace. Nå igjen? Maja. Mm?
Konstantin? Hi. Do you remember me? From Norway? Miss Norum? Yeah. What are you doing here in Moscow? I live here. Yeah. I'm here with my daughter Maya. Do you want to... You can join us if you like, or if you want to drink. Okay. Yeah? The new government is very anti-Russian, and the business sector is doing poorly, so I decided to try my luck here instead. Forget it, Bent. No foreigner has ever made it here. Well, I'm just taking one day at a time. Well, this place is amazing. Nikolai talked so much about it. Yeah, we have shared some late nights here. Yeah. You see him a lot these days? Sometimes at work, when he's not traveling. Have you seen Gorky Park? Yes. Yeah, we have. It's beautiful. Yeah, it's even more beautiful at night. Really? Yeah, I can show you. What if we brought Nikolai with us? Wouldn't that be fun, like an Oslo reunion? Do you want me to call him? Or does he live far away? No. No? Why don't we just swing by? We can surprise him. Okay. Yeah. Okay, I will run up and get him. I'll do it. What's the apartment number? It's 55. Hi. Hi. Hey. How'd you find my address? We met Konstantin. He's outside waiting in his car. We thought maybe you want to come with us for a ride. To Gorky Park. We can go skating. Yeah, I'd love to, but I'm sorry, I'm busy. I'm the one who should say sorry. Don't worry about it. Кто это? Тебе домашнее задание, да? So where are you staying? Пока hotel. Okay. Er det en forbindelse mellom uttalelsen til Irina Siderovas kjæreste og attentatet mot henne? Ja, nå er det politiet som etterforsker den saken, men de har jo foreløpig bekreftet at den gifta som ble brukt mot Irina Siderova, ikke er den samme nervegiften som russisk etterretningstjeneste er viden kjent for å bruke. Men stemmer det at russiske myndigheter har bedt om å få Siderova utlevert i Russland? Ja, det har jeg ingen kommentar til. Hei. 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 Jeg har et litt pinlig spørsmål. Kom igjen, jeg elsker fine spørsmål. Ja. Jeg skal på date med en fyr fra Syria. Og så, ja, jeg kjenner han ikke, så jeg bare lurte på om jeg kunne kanskje fått en sånn bakgrunnssjekk på han. Ja. Jeg vet ikke om du er komfortabel med det. Ja. Er det greit? Ja. Ja? Ja. Hva heter han for noe? Farid Masur. Skal vi se. Masur. Nei. Er det ingen i Norge med det navnet? Nei, det var ikke det, nei. Ok, da blir det ikke noe date med han. Nei. Takk. Hyggelig.
justisministeren som er sendt da? Nei, han vet ikke at jeg er her engang. Jeg er her på vegne av meg selv. Da må du ta det med sekretæren i første omgang. Herr stortingspresident. Herr president, regjeringen jobber nå med å skaffe seg en oversikt over alle borgere med russisk bakgrunn bosatt i Norge, for å kunne informere dem om deres rettigheter nå i denne spesielle situasjonen. President, jeg vet at mange russere er både redde og skeptisk til dette her. Jeg er selv barn med en russisk kvinne. Jeg vet godt hva jeg snakker om. President, det er en helt ubegrunnet bekymring. Politiet er nødt til å skaffe seg en oversikt over disse borgerne for å kunne beskytte dem. Så enkelt er det. Finnes det andre motiver bak dette registret over russere her? Herr president, hva sikter du til nå? Jobber dere med et vedtak om masseutvisning? Herr president, Justisdepartementet utreder nå hvorvidt politiet vil være i stand til å evakuere disse borgerne hvis, og jeg sier hvis, denne tilspissede situasjonen skulle utvikle seg sånn at nordmenn samler seg for å skade disse borgerne. President, det var jo ikke dette statsministeren sa bare for et halvt minutt siden. Kan vi ikke legge alle kortene på bordet? Herr president, med respekt å melde, det du refererer til er en fullstendig avsporing. Det har overhodet ingenting å gjøre med regjeringens ønske om å registrere borgere med russisk bakgrunn bosatt i Norge. I motsetning til statsministeren så lyver ikke UDIs database. Nei, president. Statsministeren er, som vi har hørt, avslørt i å bevisst ha misledet Stortinget. Jeg fremmer derfor et forslag om at statsminister Berg ikke har Stortingets tillit, og ber om at dette kommer til votering så fort som mulig. Justisministeren lurer på om vi fortsatt skal gjennomføre registreringen. Jeg snakker med justisministeren uten deg til stede. Han ringer. Hvorfor insisterte Bull på at jeg skulle ta deg som statssekretær? Jeg tror han ville ha meg vekk. Det tror ikke jeg. Du tror det var jeg som var slitt Bull? Ja. Det var mye jeg så på Stortinget som jeg mislikte. Ja. Under okkupasjonen så samarbeidet de med Sidorova. De, da mener du Bull? Nei, ikke bare han. Hele Stortinget. Ja, jeg også. Ja, vi møttes jevnlig. Og mange av vedtakene var diktert av Sidorova. Hun har vært bevisstløs hele tiden? Ja. Du snakket til henne, du. Det kan ha positiv effekt. I think you can hear me. You manipulative bitch. Listen, if you want to stay in this country, you need to testify to your conversations with our parliament during the occupation. If you don't, we'll expel you to Russia immediately, regardless of your condition. I will give the evidence, but I won't testify officially. That's okay. Anything else? You have to guarantee that I will be allowed to stay in Norway until the authorities establish who was behind the attack. You have my word. That's not enough. I have to make it public. Statsminister, hvordan har Irina Sidorova det? Ja, hun har det mye bedre enn forholdsrapportene skulle tilsi.
Står russerne bak forgiftning av Sidorova? Irina Sidorova vil få full beskyttelse i Norge. Har legene bekreftet at hun ble forgiftet? Men det ikke statsministeren? God morgen, Margaret. God morgen. Jeg står her og ser på farfaren din. Han litt av en type, da. Han la ned hele domstolen i protest mot den tyske okkupasjonen, var det ikke sånn? Men situasjonen var jo den helt omvendte i 1940. Både du og Stortinget ble sittende dere da russerne kom. Ja. Men det jeg ikke visste, var at Stortinget hele tiden samarbeidet med russerne under bordet. Visste du det? Nei, det visste jeg ikke, og det tror jeg ikke noe på. Irina Sidorova dikterte hasteloven om statsborgerskap for russere. You have to push this bill through Parliament by next week. But that leaves us no time for Let me be clear. I can only recruit qualified Russian candidates for your gas sector if you offer them Norwegian citizenship immediately. It's in the best interest. Jeg kan ikke leve med et storting som tok ordre fra en fremmed makt. Men vi kan jo ikke avsette Stortinget. Jo, det det jeg tror dere kan. Vi har ikke oppløsningsrett i Norge. Regjeringsadvokaten mener dere kan påkalle nødrett. Ja, men nødrett har det aldri vært brukt for å kaste de folkevalgte. Nei, men da det kanskje på tide. Jeg kan ikke skjønne annet enn at dette her, det landssvik. Du vil aldri klare å overbevise 19 høyesterettsdommere om dette her. Det finnes noe i opptakene der som antyder at dere visste noe om hva som skjedde. Det ville jo vært fint om noen kunne stå her om 70 år og se på bildet av deg og tenke at hun gjorde det rette for landet sitt. There's a friend here, wants to see you. Чуть не убила меня. Ну, не убила же. От Любы есть вести? А тебя? Я связалась с нашим контактом в Германии, она не появлялась. Пока, спасибо. Hei. Hei. Er du klar, eller? Ja, hun sitter på chat med Hedda. Eller, jeg håper jeg får til Hedda. Ja. Andrea? Hi. Hello, this is Irina Sidorova. Hi, how are you? My girlfriend Luba, she has disappeared. Where from? I have arranged for her to go to Germany, but she's never arrived. Have you called the police? No, I don't trust them. You have to. They will report her to Interpol as a missing person. Går det bra? Det var Sidorova. Kjæresten hennes har forsvunnet. Vet du noe om det? Ha det. Ha det. Hei. Hei, vennen. Ok. Ha det fint så lenge. Vi kan sjekke. Ja, takk. Høyesterett har av hensyn til rikets sikkerhet vedtatt en midlertidig oppløsning av det norske storting. Oppløsningen forblir i kraft frem til neste stortingsvalg, som fremskyndes til september inneværende år. Høyesterett legger til grunn at flertallet av representantene har opptrådt i strid med straffeloven paragraf 112 om grov krenkelse av Norges selvstendighet og fred, og paragrafene 119 og 120 om landssvik.
Det vises særlig til ambassadør Sidorovas opplysninger som sannsynliggjør at Stortinget aktivt samarbeidet med okkupasjonsmaktene. Nei, det er bare tragedie. Bare en tragedie. Following the dissolution of the Norwegian parliament, Jesper Berg's government has revoked all new citizenships granted to Russian civilians. These civilians are now being forced to apply for a residence permit with no guarantee of a positive outcome. Many fear that this is the first stage of a plan to deport all Russians from Norway. The Russian government is calling this a clear violation of the peace treaty and is issuing a strong warning to the European Union. Russia has also announced a military exercise near the Norwegian border. European peacekeeping forces are currently... Jesper, what the hell are you up to? Nothing. I'm not in a position to intervene. Well, the European Union is not going to sit still and let you overturn your own parliament. I don't control the decisions of the Supreme Court. We all respect the rule of law. Don't act as if you don't control the courts, Jesper. I know you. What exactly do you expect me to do, Rudi? Sign the peace treaty with the guarantee to stop any plans of deporting Russians. And if I refuse? Well, then we have to put Norway under administrations until new elections are held. I'm prepared to sign the treaty. Great. I'll personally be there to make sure you do. Si til justis at jeg har noen få dager på seg til å få ut flest mulig. Nordmenn skal ikke være i tvil om at Jesper Berg kommer til å tømme dette landet for russere. As more than 3,000 Russian citizens are being forced to leave Norway, Russia is calling for an immediate stop to the mass deportation. The EU has condemned Norway's actions, yet the Norwegian Justice Minister remains defiant. We cannot allow undocumented Russians to walk freely in our country. Let me remind you that there is still an ongoing investigation whether Russia was behind the Melkøya explosion. What do you make of all this? This is the Norwegian government creating a social crisis to justify the deportation of innocent civilians. Maja, Nikolai kommer. Hjelp meg å rydde litt da, vær så snill. Hi. Hi. Hi, Maya. Hi. Hi. So good to see you. You too. Hey, there's a specialty store just around the corner, and they sell really beautiful jewelry boxes. Every woman in Russia should have one. Why don't you go there and choose whichever one you want? Thank you. 1191. Tack. Look, I just wanted to explain. Explain what? I should have told you. Yeah, you should. You invited me to come and live with you in your castle. Oh, don't play the victim, Bent. That's not you. No, that's your wife. It's, Oh, please don't say it's complicated. we can't continue this relationship. Okay. So why are you here? I just wanted to explain that, That you're married? Yeah. No, I know.
should go back to Norway. No, they will take advantage of you. Who? You know what I mean. The government. Just like you then. Taking advantage of me and then going home to your wife. Right now, I'm trying to protect you. I don't want you to protect me. You really should go back. Listen, I came here to build a future for Maya and me. I didn't come here to lean on you. Hei, Hans Martin. Jeg har funnet ut hva som har skjedd med Sidorova sin kjæreste. Det har skjedd etter direkte ordre fra justisministeren. Justis ville snakke med deg. Hans Martin, jeg må gå nå. Ha det. Ja. Du ville snakke med meg? Ja, det viser seg at vi dessverre har fått en lekkasje her fra departementet. Hvor alvorlig er det? Jeg vet ikke, Rolf. Du kan vel ta ved din versjon av det her. Ja. Det er jo sånn at noen har brukt min... Gjelder dette her at jeg har logget meg inn med din brukerprofil uten at du visste om det? Ja. Ja. Jeg tenker det lureste at jeg bare sier på jobben med en gang. Miss Sidorova, Luba never left Norway. According to my husband, she was taken into police custody nearly a week ago. They plan to expel her. Teichmann lander på Gardermoen nå. Ja, da har vi 1 time på oss til å få ut det siste russiske flyet. Gir du beskjed om det? Nå har jeg akkurat fått beskjed om at russerne nekter å ta imot flere fly. Ikke når vi ringer den russiske ambassaden og forteller dem at partneren til Irina Sidorova sitter på det flyet. Det er mulig jeg ikke kan kaste ut Sidorova, men jeg kan gi henne en veldig god grunn til å reise hjem. Ja. Mr. President, you're early. One can never be too early.